Vi er en kul gjeng som liker å synge sammen på planeten Melo. Denne høsten så kommer de to første bøkene om tvillingbrødrene Gnøkkel og Fnøkkel og musikkplaneten Melo. Fnøkkel og Gnøkkel er to tvillingbrødre. Melo er en bitte liten planet i universet, der de ikke trenger mat eller drikke for å overleve. Det eneste de trenger for å bli mett er musikk, så de lever jo lykkelige dager, for musikk finnes det jo mer enn noe. Plutselig en dag så begynner alle tonometerne på Melo å synke. Musikken er i ferd med å forsvinne. Så med musikkpolitiet i hælene, så ligger de ut på et livsfarlig eventyr til den mørke siden, på leting etter en gammel myte som kanskje kan hjelpe dem å redde planeten. Planet Reg i Tiggeby, Planet Reg i Eskeby, oh, oh yeah, Planet Melo Reg. Ja, musikk er jo ikke musikk uten musikk, så derfor kommer jo hver bok med en musikkside med låter som synges av de forskjellige karakterene i boka. Og hei og hopp! Knall, Gnøkkel! Den satt jo som en skudd, jo! Ja, så bra den! Er du klar for å gå på neste låt, eller? Ja! Da tar vi jubel og jazz! Jubel og jazz! Det er planet Melo! Jeg digger jo musikk, og ønsket med planeten Melo er også at barna skal ønske å holde på med musikk, og kanskje til og med være med å skape sin egen musikk. Så lenge det høres, så kan det framføres, det mener i hvert fall. Vi har allerede fire bøker i gang, og det skal komponeres utrolig masse musikk. Så nå er det full fress. Nå er jeg veldig klar på å bli fått sangen, yes. Og det blir kyss, kyss, kos, kos, sus, sus, snus, snus, nitt i hit og hit og dit ned. Jeg gleder meg veldig til å høre hva barna syns om bøkene, og ikke minst å presentere dem. Det blir jo rett og slett sjokk. Og hei og hopp.